Hei og velkommen til Google Nordics instruksjonsvideoer. Mitt navn Sara, og i dag skal jeg ta dere gjennom remarketinglister for søkeannonser. Så agendaen for denne videoen å først ta dere gjennom hva remarketinglister for noe for søkeannonser. Den engelske termen for dette remarketing lists for search ads, så du ser kanskje en vanlig forkortelse som benyttes nemlig RLSA. Denne vil også benyttes videre i Hangouten. Etterpå vil jeg ta og forklare noen vanlige brukerscenarier med slike remarketing-søkeannonser. Og til aller sist vil jeg vise en implementering i en AdWords-konto. Så, hva egentlig remarketing-lister for søkeannonser? Du kan bruke en slik remarketing-målgruppe til å skreddersy et budskap til brukere som allerede vet hvem du eller har vært på en nettside, og du kan dermed også justere budene dine for tidligere besøkende. Så hvordan fungerer en slik remarketingliste? Aller først så må du tagge nettsiden din med AdWords remarketing tag. Om du ellers benytter Google Analytics, så rekker det med at du har at du setter opp noen lister i din Analytics-konto, ettersom taggen allerede finnes på siden. Etter du har gjort dette, så kan du også segmentere målgruppene i AdWords eller Analytics som du selv ønsker. Om du allikevel ønsker å benytte samme målgrupper som du kanskje har i en vanlig remarketing for display-kampanje, så kan du helt fint gjøre dette også. Det finnes noen krav for remarketing-lister for søk som greit å være klar over. Denne type remarketing-lister kan kun fungere i en vanlig søkenettverk-kampanje. Det viktig at du har en tagget nettside, altså enten at AdWords remarketing-taggen på plass, eller Google Analytics-koden. Og til slutt så må du ha en listelengde på over eller like med 1000 brukere for Google-tjenester. Jeg vil også vise dette i AdWords-kontoen. Så. Det kan også være greit å være klar over noen vanlige brukerscenarier med slike remarketing-lister. Når du benytter remarketing for søkeannonser, så har du en mulighet å by mer for verdifulle brukersegmenter. Et vanlig scenario for eksempel hvis du ønsker å øke budene for kunder som allerede har konvertert tidligere. Hvis du har for eksempel tjenester eller produkter som kunder kan bestille flere ganger. Om personen allerede har kjøpt på nettsiden, så det jo som regel ofte en god sjanse på at personen vil returnere og kjøpe andre varer. Du har også mulighet å by mindre eller ingenting i det hele tatt for bestemte målgrupper. For eksempel, hvis du har en abonnementsbasert tjeneste hvor man bare kan melde seg på en gang, så det sannsynligvis ikke så relevant at annonsen skal vises for slike nylig konverterte brukere. Ved å da legge til en slik remarketing-liste i en søkekampanje, så gjør det mulig å ekskludere disse. Det også mulighet å endre annonseteksten som da vises i søk til ulike målgrupper. Du kan for eksempel kjøre en spesifik kampanje som kun skal vises for folk som allerede kjenner til deg. Dette gjør det også mye enklere og bedre om å ut til kunder og øke klikkfrekvensen og annonsen. Så litt om implementering av denne type annonsering. For å aktivere kampanjen din for remarketing-lister for søkekampanjen, så gjør du dette i målgruppebanen i din AdWords-konto. Her kan du legge til remarketing-listene dine, som du ser med en liten bildeillustrasjon her. Veldig viktig å vite at det finnes to ulike alternativer for målretting. En som heter bare bud, og en som heter målretting og bud. Så målrettingsinnstillingen bare bud gir deg altså en mulighet til å gjøre budendringer og budjusteringer hvis en bruker som utløser annonsen din med et søkeord også på remarketing-listen. Så du vil fortsatt også være målrettet mot folk som ikke på remarketing-listen, men som bruker søkeordene dine som du har valgt å ha med i kampanjen. Så på den måten så kan du enten justere opp eller justere ned budene for brukere som allerede har vært på din side.
En annen målrettingsinnstilling er den som heter målretting og bud. Så denne innstillingen brukes når du kun vil vise annonser til personer som er på remarketing-listen. Og hvis de da er på Google og benytter noen av søkeordene som du har lagt inn i kampanjen. Så du kan bruke denne metoden til å vise en annen annonse for folk som er på remarketing-listen. Enten ved å ha at alle annonsegrupper i kampanjen retter seg inn mot denne remarketing-listen. Eller du kan alternativt velge å kun ha en annonsegruppe som benytter målretting og bud. På den måten så vil den annonsene i denne gruppen kun vises til personer på remarketing-listen. Og du kan ha en annen annonsegruppe som benytter for eksempel bare bud, slik at annonsene med en litt annen budskap vil fortsatt vises til andre personer ute på Google som benytter noen av dine søkeord. Det er en flott måte å på en måte få endret budskapet og få tilpasset annonser basert på de ulike brukersegmentene. Så nå skal jeg vise en liten demo av hvordan du faktisk får lagt til dette i en søkekampanje i AdWords. Så for å få lagt til en slik remarketing-liste i en søkekampanje, så går du altså til fanen målgrupper. Her velger du å legge til en remarketing-liste. Må vi aller først velge hvilken annonsegruppe denne skal legges til i, så jeg velger min eneste annonsegruppe, nemlig mobil. Mobil er viktig. Og så legger vi til en målretting. Og her velger vi da først interesser og remarketing. Og da vil jeg få opp en liste over alle remarketing-lister som jeg har inne i delt bibliotek, som du for så vidt finner nede her. Her vil du for øvrig også kunne se listelengdene, som jeg pratet om litt tidligere, på hvor mange brukere du har på de ulike remarketing-listene. En annen målrettingsmetode som er tilgjengelig er også å laste opp ulike lister med e-postadresser fra kunder. Dette heter da kundematching, som vi har en annen video du også kan se mer på om du ønsker. Men tilbake til det vi pratet om. For å få lagt til remarketing-lister for søkeannonser, så velger vi altså denne. Og for min annonsegruppe for mobil, så ønsker jeg kun å vise annonser til alle de som har konvertert. Eller ønsket, skal vi si. Og her får jeg da mulighet å velge mellom de ulike målrettingsmetodene, enten målretting og bud, slik at annonsen kun vises til personer på denne remarketing-listen. Om du heller ønsker å fortsatt være synlig til alle andre på Google også, så velger du bare bud, men her får du da mulighet å legge opp en justering eller ned en justering for brukerne. Så jeg ønsker å vise til annonser spesielt til folk som har konvertert, fordi disse har kanskje større sjanse å ville gå inn på siden min igjen og kjøpe et produkt. Men jeg ønsker fortsatt i dette tilfellet også være synlig på vanlige søk på Google. Så jeg tar og velger bare bud her, og trykker lagre. Ettersom jeg valgte bare bud, så vil jeg også øke budene mine for personer som har konvertert på nettsiden min. Og fordi jeg synes disse er mer verdifulle, så velger jeg å øke budene her med 40%. Og trykker lagre. På samme måte har du hatt et nyhetsbrev eller abonnementstjeneste eller noe slik som du ikke ønsker eller finner relevant at personer som allerede har signert opp på skal gjøre en gang til, så kan du legge en negativ budjustering her. Og det var i grunn det for å få lagt på plass remarketing for en søkekampanje. Så da ønsker jeg bare å si takk for at du tok en titt, og gjerne se våre andre videoer i vår YouTube-kanal. Ha det bra!